Skal jeg bare hoppe ned da, liksom? Nå er det trangt. Her var det ikke noe. Ok, det var en der. What the fuck is this game? Nei! Wow! Plutselig var du ute. Enda en av de der jævlene der inne som kom seg ut, tror jeg. Ja, nå vet jeg igjen ikke hvor jeg skal, altså. For det bare gått rundt og surret. Jeg prøver liksom å... Det er jo ikke noen dører her som åpner seg eller noen ting. Se jo fader ikke en dritt her inne heller. Ingenting skjer hvis jeg knerter de, eller? What the fuck er det som skjer? Det spillet her! Så jævlig... Jeg skulle ønske det bare var A til B, eller A til... Ja. Spill, at det liksom ikke du må gjøre så jævlig mye puzzles. Det har blitt litt for mye puzzles nå i det siste, synes jeg. Alt bare fører meg til det jævla stedet her, ass. Kan jeg prøve å gå den veien her igjen? Jeg falt ned her sist, det var det som var problemet. Prøve å komme meg til en her, for det var der vi var i sted. Kan jeg ta ned de plattformene der? Wow. What? Den høyner meg nesten litt til nesten dit jeg skal. Nei, oi. Da kan vi ned. Fall ned der. Før meg helt til toppen. Jeg falt ned. Det var ikke meningen å falle ned her. Ok, og så skal jeg løpe bort her. Skal jeg liksom be den om å... Nei, what? What the fuck er det som skjer? Ok, men nå kan vi komme oss bort hit igjen i hvert fall. Er det en vei inn her borte? Eller nei, det er bare... Nei. Du kan ikke åpne her. Vi har gått gjennom her. Da kommer vi bare tilbake her. Og de plattformene ned i der er bare for å... Ja, her har vi også vært. Hei. Det var da som faen da. Oh, what the fuck. Det er tydelig at ikke jeg skal være her, da, men... Er det noe bak her, da, som jeg skal gjøre noe med? Den har vi også gått igjennom. Hva med her nede, da? Den der, kanskje jeg må bare... Gå igjennom, nei, her har jeg også vært. Før jeg har gått igjennom alle... Transporterne, ja, rett og slett. Men det er ingenting som hjelper. Men ned her, så er det et eller annet. Det var noe ammo som ikke jeg trengte, tydeligvis. Dette er jævlig forvirrende, altså. Åp, damn. Nå kan vi inn i å falle ned. Dette er veldig forvirrende. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Jeg har ikke snøring. Jeg trodde at den her skulle gå ned, kanskje, men... Jo, det er den, ja, men der er det jo ikke noe jeg trenger, der oppe. Ikke noe som hjelper meg med å komme videre. Den har jeg trøkt på. Ok, nå bare går jeg i sirkel. Jeg må finne ut hva jeg skal gjøre, for det her begynner å bli litt sånn småirriterende, så at ikke jeg klarer å finne ut hva fader jeg skal gjøre. Ok, da er jeg tilbake, folkens. Jeg gikk jo til venstre her, vet du, i disse plattformgreiene. Jeg gikk på den, men jeg skal gå på denne. Da kom jeg i hvert fall til et rom som ikke jeg har vært før. Og jeg så han fyren som... Der ser vi rødnøkkerne, ja. Den fyren som jeg liksom kikket på, da. Han sleit jo ganske mye. Han gikk jo mye frem og tilbake, han også. Så det er heller sikkert bare jeg som liksom har slit i med å finne ut av hva... Hva fader jeg skal... Hva man skal gjøre, liksom.
Heldigvis var det ikke bare jeg som sleit med det. Ja. Men jeg må kjappe meg over her. Kommer vi bort... Oi, sorry. Er det et rom der inne, eller? Å, hei. Jeg skulle egentlig inn der, ja. Ok, vi prøver igjen. For den åpnet et rom her borte, skjønner du? Faen, nå er jeg... Nei. Kanskje ikke det var noe der? Prøv å løpe inn det andre stedet, da. Nei, det er ikke noe her. Men da kommer vi oss opp her. Nei, hva er det? Hva faen er det jeg surer med? Det er for å lowere den der, så vi kommer oss opp hit. Og den får ned den her. Det er ikke noe inni der heller, sikkert. Sånn, da har vi rød nøkkel. Hvor nå? Hvor i huleste skal vi nå, liksom? Teleporteren, den teleporter vårt bort tilbake hit igjen, ja, stemmer. Jeg tror ikke jeg har vært der borte. Det er kanskje der jeg skal. Nei, det har vært veldig... Og det spillet her har vært skikkelig... På puzzle-siden, og det vet jeg ikke om jeg er så veldig fan av, men... Åh, det er så... Faktisk ikke om jeg... Går på linje her, eller, men det gikk greit. Jeg tar og save her, ja. Save state her. Men der er forhåpentligvis exiten. Det er noe, vet du. 100% på fuckings alt. Det er første gang jeg har fått, da. Men det, ikke se på tida, da. Det trenger dere ikke å tenke på. Alright, level 25. Bare 7 leveler igjen, så er vi ferdig. Det har vært flere punkter hvor jeg liksom har vurdert å ikke laste opp det playthrough her, for jeg har ikke begynt å laste det opp når jeg tar opp det her nå. Men jeg, når vi er så nærme, så tror jeg nesten jeg er nødt til å gjøre det. Jeg har tatt opp så mye av det også. For det har vært så mye puzzle-drit og sånt, og det har jeg ikke vært så veldig fan av. Ikke sant? Men nå er vi såpass nærme at nå må vi nesten bare fullføre. Og det blir mye redigering for meg, for jeg har satt meg fast på ganske mange forskjellige steder. Det skal jeg være ærlig og innrømme. Hva faen er det som skjer? Open the door! Satan. Var det veldig til hodeskaller her? Det er rart at jeg ikke har noen pistolammo, synes jeg. Det er liksom noe som bare burde være der. Infinite ammo, egentlig. Ok. Jeg hører at det er noen svære fiender her. Det var litt hagleammo og sånt. Men det gjør vondt å steppe i det greiene der. Men jeg skulle egentlig ønske at ikke alle levela var så jækla puzzle-orientert. At det var liksom bare å komme seg fra A til B. Og så får det være litt ekstra fiender, da. I verste fall. Dere skal sikkert opp på noe av det greiene der. Prøv å gå den andre veien her, da. Den teleporter vår... Faen, hvordan kom du da opp hit? Ok, da må vi gå ned her. Det er vel eneste vei vi kan gå. Halla, gutta! Hvor er vi på vei nå? Teleporter, men hva var det denne veien da? Ingenting, ok. Det var blå nøkkel. Det er tydeligvis vondt å stå på de steinene der også. Jævel. Vi ser... Ok, jeg tror vi er nødt til å gå tilbake igjen. Jeg vet ikke hva blå... Ok, da skal vi... Jeg må se hva blå. Jeg åpner tydeligvis noe. Vi skal egentlig oppå der, men hvordan kommer vi oss opp dit da? Jeg ser blå dør der, men
Åh, oh, dæven jeg! Åh, shit! Løper gjennom fossefallet, jeg. Det er kult, da. Men hva nå? Det var bare et hemmelig rom, rett og slett. Ikke noen måte å komme seg, eller var det fossefall? Eller? Ja, ja, det var fossefall, ja. Jeg vet ikke hvordan jeg kom meg opp til de der. Går du inn her, så kommer du deg ikke opp, hvertfall. Så ikke det er en hemmelig dør, da, eller noe sånt nå. Oi! Nei. Ikke noe gjennom det fossefallet der. Må en som sjekke om det er noe gjennom de forskjellige fossefallene her, og det er det ikke på alt, vet du. Jeg satt meg fast igjen allerede, liksom. For det fører meg bare ned der igjen. Vi kommer oss ikke inn der. Se, det er et eller annet der inne, men jeg vet ikke hvordan jeg... Der, ja! Ikke sant? Nå ja, secret area. Jeg bryr meg ikke om de jævla secret area-greiene. Jeg vil bare finne steder som gjør at jeg kommer meg videre. Det er det eneste jeg bryr meg om. En teleporter der jeg... Det er en fin der. Crosshair mi blir rød, men... vet ikke hvor han er. Helse ikke hva han er. Er han under meg, eller? Jeg tror jeg er en usynlig jævel her et eller annet sted. Der, altså. Jeg tror jeg knerte han. Usynlig jævel som gikk rundt der nede, da. Nei, har jeg satt meg fast igjen, eller? Hva er det som skjer nå? Nei, det må jeg si at de har virkelig fått pusha på at... jeg skal opp til de, men spørsmålet er hvordan er det jeg gjør det? Nå går jeg jo langs veggen her. Prøver å trykke på alt av vegger for å få plattformene til å gå ned, så jeg kommer opp dit. Men ingenting skjer. Sjekker nå når jeg skyter den, eller? Skal vi se, jeg kan vel bare stå på den, kan jeg ikke det? Det kan jeg også. Det burde jeg egentlig ha skjønt. Jeg vil ikke drepe alle, egentlig. Å, helst ikke. Det burde jeg egentlig ha tenkt på, at jeg kunne bare stå på plattforma, så var det greit. Er det mulig? Ja, ja. Da fant vi ut av det. Herregud, ass. Man skulle jo tro, siden jeg har spilt så mye Doom nå i det siste, at jeg hadde skjønt meg liksom litt på hvordan jeg skal gjøre ting, men jeg synes ikke det, altså. Ok, da ble det veldig enemy spam her, synes jeg. Helsike. Da ble det skikkelig enemy spam, det var rart at ikke jeg dabba, egentlig. Save state 3. Ok, jeg har gjort det på en stund. Da var det ikke en dritt. Da var det en sånn en, invincibility. Hvor var det jeg kom fra? Ja, det her er en ny vei. Åh, oh, dæven, her var det mye skit.
Her var det mye skit. Jeg har ammo på den her. Der var han. Jeg knerte han med en sånn greie. Deilig. Hva er det jeg har nå? Har jeg hagla? Det er det som er greia når du er invincible, vet du, så har du ikke peiling på alt faen du holder. Holder du hagla, eller holder du pistolen, eller det er liksom... Vet ikke, rett og slett. Jeg hater de der flammejævlene, altså. De er irriterende jævler. Deilig. Alright, det var level... 20... 25. Alright. Save state her, og det hørte som det var ganske mye skit her. Der hvor han var først. Det kan vi ikke gjøre, for der var det stengt. Ja, så treffer de meg da. Jeg ventet liksom litt sånn skulle passere, men nei da. Det spilte ikke noen rolle. Ba-bam, ba-bam, bam. Ba-bam, ba-bam, bam. Fuck off, Chewbacca. Jeg har ikke bro-nøkkel heller, jeg. Hva er den plattformen her til, ja? Det bare fører meg tilbake der, ja. Ok, så da kan vi ikke gå ned der. Vi kan ikke gå bort der. Jeg kom derfra. Da får vi gå denne veien, da. Åh, dæven! Det var dårlig gjort. Her er slutten. Jeg må i hvert fall ha gul nøkkel. Jeg må i hvert fall ha gul nøkkel. Hva fader gjorde det? Au. Det åpnet her. Det var rød nøkkel. Sier ikke nei takk til det. Det gjorde også et eller annet. Men hva? Det lukka der. Ok, hva gjør den her? Den fører meg... What the fuck? Unnskyld meg. What? Jeg tror ikke jeg skulle ned der, faktisk, men hvor ellers skal jeg gå? Oi, oi. Ok, det... Da åpnet det seg... Ah, oi! Det var ikke så veldig smart av meg å gjøre akkurat det, men... Ok. Ba-bam, ba-bam, ba-bam. På alt livet jeg kan her. Helst ikke. Åh, det var en sånn greie der, ja. Det var en suit rett rundt hjørnet der. Det var ikke så lett å se, da. Åpnet døra her. Nå har jeg red key, så da kan vi gå der. Her har vi ikke vært før. Saver her også. Saver heller en gang for mye enn en gang for lite. Der gikk den lava ned. Det var bra at jeg hadde suten. That was a good thing. Og den. Der stod han og ventet på meg, men det spilte ikke noe rolle. Because he still died. Men da var det et eller annet enn... Det gjorde et eller annet. Men hva? Hva var det de gjorde? Åpnet døra der, kanskje? Nei, den fikk ned. Det var det jeg trodde, ja.
vet du hva, jeg blåser i det. Jeg tror ikke jeg er nødt til å gjøre det der. Ok, jeg mangler fortsatt yellow key. For å kunne komme meg gjennom der. Jeg har vært der inne. Eller var jeg nødt til å gjøre det for å få tak i yellow key forresten? Det kan hende. La oss gjøre det. Let's do it. Jeg gjorde en av de i hvert fall. Komme opp hit. Det var litt armor. Så ut som at det var det eneste. Ok, jeg vet fortsatt ikke hvor yellow key er. Og da fikk vi den, ja. Nice. Jeg tror ikke det var noe. Den har jeg trøkt på. Det var ikke noe mer. Nei, jeg tror ikke det var noe mer vi skulle gjøre der. Trenger fortsatt yellow key, altså. Det kommer det. Det er startområdet. Vi ser hvor er det vi ikke har vært nå. Ser det noe nede i høyre hjørne der? Vi har ikke fullført alt her, tror jeg. Ja, for her var det stengt, ja, når vi kom fram. Stemmer det. Men nå kan vi gå gjennom her, for nå har vi blue key. Her er yellow key. Å, dæven! Hold! Fuck! Her skal vi bytte våpen. Er den dæv? Hvis ikke, så bytter jeg våpen. Til den. Han er dæv. Ok, nice. Very nice! Det er helt greit. Det var bare et par haglerskudd, så var han der. Jeg trodde han faktisk skulle tåle litt mer, men helt greit for meg. The yellow key is mine. The yellow key is mine! Åh, nei! Spå den støgge planeten her, da. Eller hva noe enn det er for noe. Fuck off. I am here to get to the end and to the win to beat this level. To get the fuck out of here. Jeg tar den armoren som er her først. Jeg trengte den ikke, jeg hadde fulgt.